Du får få hente sekken. Nå jeg på Milos, det øy utenfor Hellas. Her er vi for oss å finne Milos hoggormen. En utrydningstrua hoggormart som kun finnes på denne øya, pluss et par andre øyer rett i nærheten. Det er ca. 2000 individer på denne øya, og de fleste er konsentrert på vestsida, har vi fått høre. Så, det blir der vi kommer til å konsentrere letingen da. Nå jeg på vei til et vatten for å se om vi finner buorm og firfisler og sånne ting, kanskje terrapiner. Så får vi se da. Nå jeg faktisk fremme. Ja da, ut på eventyr. Det er lyd der inne i buska nero. Her vrimler det av firfisler. Mye mer. Thank you.
ikke tak I. Nei, ikke hvis han ikke kommer ut frivillig. Nei, det spørs. Der den til. Nei, det. Ja, det den. Litt inne der. Ellers har jeg en kniv lett tilgjengelig. Ja, det trenger ikke så mye. Og var vi så heldige at vi fikk finne leopardsnoken. Dette en voldsom skyart her på Milos. Ikke spesielt lett å finne. Men han jo også en av de flotteste da. Med disse tegningene og disse fargene her. Det jo helt utrolig. Finne et sånt dyr der han hører hjemme. I naturen. Dette tror de andre karene nå kommer til å elske meg når jeg kommer med denne. Jeg hører de borti her. Nå skal jeg legge denne her I sekken, og skal jeg overraske de litt. Ja, nettopp. Så dere har ikke funnet noen her, det var skilpadder. Åja, sånn samme sorten som fant I går. Ja, litt mørkere, det sikkert på grunn av fargen. Jeg løftet den opp, og så prater den rundt, og så hopper den på meg. Ja, ja. Ikke si noe til de andre, men... Jeg har en leopardsnok I sekken. Nei. Ikke si noe. Ingenting å finne? Nei, fortsatt dårlig, ass. Jeg har en leopardsnok I sekken. Kødder du? Nei. Du har den med? Jeg har den med. Nydelig. Det godt jobbet, Martin. Du får pakke opp. Møter en epilog som villig til å gi fra seg fangsten sin. Nei, det... Hva faen den stripete versjonen nå? Sykt fett. Det typiske Milos leopardsnoken. Man skjønner fort hvorfor disse kalles Europas aller nydeligste slangarter. Ja, det helt utrolig fine. Klarte med jegg å finne en kattesnok. Pyton bare sprutet på den. Vi har strengt alt du som fant den.
Altså, kattesnoken er egentlig ikke en kattesnok. Navnet kommer egentlig fra cat-eyed snake, som skyldes disse vertikale pupillene. Og det gjenkjenner en slangeart som trives i skumring og de mørke timene. Og dette er en utpreget ugleter, og den dreper faktisk byttet sitt ved hjelp av gift, men i motsetning til slanger som type hoggormer, som har et avansert giftsystem med kjertler, kanaler og hulegifttenner, så sitter giftkjertlene over tannkjøttet, på oversiden av tannkjøttet, rett under øynene, og så disse slangene, de kalles for noise-kjertler. Ja, det er jo det. Jeg har ledet at det er sjelden hyggelig. Men du ser at den her jævlig sånn... Så feiter i hva da? Den slenger seg forover i stedet for. Den er en tidligere daboya, som er... Er det det? Ja, ja. Ja. Fantastisk. Ja, den bergansikken. Fordi disse her kan slenge seg. Ja, jeg så på hvordan den beveger seg. Vi lar den bare være helt nå. Så den er liksom omringet, men de har helt annerledes bevegelser enn det er å bli bitt av noe sånt nå. Det er ikke noe sånn kjempehyggelig, altså. Det er ikke deilig, nei. Det er ikke et vanlig hoggormbitte. Fy faen, så rått. Jeg har aldri sett... Se på kobra. Ja, jeg har aldri sett en... Det minner meg mer om en dettæder enn en hoggorm. Ja, altså når du sa daboya, så tenker jeg det er godt mulig at den blir reklassifisert etter hvert, den her også. Den var større og kraftigere enn hva jeg så for meg på forhånd. Ja, jeg også. Men den der nekkingen, den kobra-nekkingen, er helt syk. Ja, det var stille. Ja, det var det vi kom for, det her. Absolutt. Dette er jo Molo, som vi har kommet for. Dette er den legendariske Milos-hoggormen, og det er litt vanskelig å se bare ut fra det man ser på nå, så ser det kanskje ut som en ellers relativt grå og kjedelig vanlig hoggorm. Men dette er en av Europas, og kanskje en av verdens aller sjeldneste slangearter. Grunnen til det er at Milos-hoggormen finnes kun på Milos og et par andre øyer her i Sykladene. Og det som er veldig spesielt med Milos-hoggormen, det er at det faktisk er en eggleggende hoggorm. De fleste hoggormer, de føder levende unger, men Milos-hoggormen, den legger egg. Det som også er interessant med Milos-hoggormen, er i forhold til vår norske, er at den har en hale hvor tuppen er helt gul på undersiden. Og det er et redskap som disse slangene bruker til å fange mat. Vi har ikke brukt lang tid på å finne den her, vi har bare vært i 2 dager her på øya og traff på dette store, flotte... Individer. Og så avslutter jeg ikke mitt, nei. Det var veldig nærme i hvert fall. Ja. Jeg skal ikke utfordre skjebnen her i dag i hvert fall, det er helt sikkert lyst. Nei, så bra. Den klyver faktisk opp i treet. Ja, det gjelder det. Det er ikke beste klatreren jeg har sett, men... Det var ganske langt nede også. Åh, nei! Holdt han på å sluke en fugl? Ja. Han lå midt her og spiste den. Nei! Nei, nei, nei. Det var litt dumt at vi overrasket ham, men sånn er det. Men det hadde bare vært helt sint. Altså, jeg tror vi hadde vært de første som liksom hadde... Filmet at han spiste en drekkfugl, liksom. Men ja. Det var utrolig, da. Solbilla mine, det er... Kommer over en orm, så sluker en fugl, liksom. Ja, jeg tror jeg nesten tråkket på den, da. Sjukt. Og så rettet med veiene. Vi finner inn, og vi finner inn.
Fantastisk. Det er også opplevelsen at det er veldig.